Den tredje testen handler om fart. Hvordan kan man regne ut fart? Man deler strekningen på tida. Hvor langt det er, delt på hvor lang tid man bruker. Med formler skriver vi ofte V er like S delt på T for å vise hvordan man regner ut fart. Hva står bokstavene for? Fart er V. Alt dette kommer fra engelsk, så V står for velocity. Strekning er S, så det er akkurat samme forbokstav. Speed, eller stretch på engelsk. Og T står for time på engelsk, så det V, S og T. Her må man regne ut med kalkulator. Anne løper 60 meter på 10 sekunder. Kan ta og vise vanlig visning på kalkulatoren Windows. Så da får vi 60 delt på 10 som farter til Anne. Det er 6 meter per sekund. Og Helene springer 100 meter på 15 sekunder. Da ser du at farten er 6,66 meter per sekund, og derfor er det Helene som løper raskest av de to. Hvilke to måligheten er vanlig å bruke når man oppgir fart i Norge? Det er meter per sekund og kilometer per time. En bil kjørte 120 meter på 1 time og 30 minutter på gjennomsnittsfarten. Man kan regne det også ut på kalkulator. Hvis du tar 120 delt på, så 1 time og 30 minutter er jo 1,5 timer. Da deler jeg på 1,5 og får 80 km i timen som gjennomsnittsfart. Den her må jeg si jeg ikke husker så godt, men hvis du bruker boka så vil du få riktig. Den raskeste av dem er geparden. Etter den tror jeg vi har hare. Så kom vel elefant. Eller kanskje strutsene foran elefanten. Og så kommer menneske. Så kommer høna. Og til slutt skogsneglen. Men det kan hende jeg tar feil her nå. Bare bruk boka så vil du få riktig hvis det her spørsmålet kom. Man kan regne ut hvor langt man kommer hvis man vet farten og tida som er brukt. Hvis en gutt sykler med en fart på 8 meter per sekund, hvor langt kommer han på 2 minutter? Ja, da må vi gjøre om 2 minutter til sekunder, og det er jo 60 sekunder i 1 minutt, så her har vi 120 sekunder, så det blir 8 ganger 120. 8 ganger 120. 960 meter. Det går an å regne ut tida man vil bruke hvis man holder jevn fart også. Hvis man skal bile 220 km på 4 timer, ja, da blir det jo strekninga 220 delt på antall timer, som 4, og da får vi 55 km i timen som fart. Send inn og få se. Som du ser så gikk ikke det så bra. Men hvis du ser igjennom, så ser du at alt er riktig unntatt den her, der jeg skal bytte om på elefant og menneske. Men jeg er ikke så sikker på at det her stemmer i det hele tatt. Jeg tror strutsen er raskere enn halen. Og jeg har lyst til å se at et menneske springer fra en elefant. For en elefant har en topphastighet på rundt 60 km i timen. Men bruk tabellen i boka hvis det her spørsmålet kommer. Da kan du i hvert fall ikke få feil på det. Ellers er spørsmålene riktig. Kan du se.